tydeligvis, Ja, den første dagen vi leste gjennom og Ja, sang hvordan var gjennom. den? Ja, det var altså, det er få ganger jeg har vært så nervøs Ja, er det det? i mitt liv, altså. Så alarmen ringer den dagen, Ja, og du har vært våken en time allerede. ja. Og ja, jeg sover dårlig og sånn, og bare ok, vi er i gang. Og det er liksom og måten jeg får stress på er at det låser seg ofte i kjeven, liksom. Så Liksom gunstig. musklene i kjeven og liksom halsen låser seg veldig. Så jeg liksom våkner opp med bare jeg klarer jo faen ikke å åpne munnen nok og sånn. Og møte opp der og hilse på masse nye folk og bare Nei, så jeg var veldig stille den dagen, husker jeg. Bare og lata som jeg reagerte på alt som om man naturlig skal. Men jeg satt alltid 2 meter bak meg selv og bare Hva faen?